Tipper du tipper du spør om jeg swapper? Go. Tip of the spore, spore, yes. Tip of the spore. Yeah, jewel wheel, bitches. Nå må jeg gå på hustaket, det er kjappere. Det er bare alt å spille, det er å spille. Faen! Det er jo logisk da, din hudløs. Ikke trodde du er, Eivind. Reloading! Nå. Nei. Come on, black man. Inne med de vike språkte til hva? Ja, jeg datt nå. Fett hold, fitte lukt, satan. Herregud, prøv å holde deg for helvete oppe på haker da. Det er ikke verre. Faen, det blåser opp storm. Nå må vi komme til hus, folkens. Vi må komme til hus, vi skal ikke pakke stormen. Nuls. Gi beskjed når du trenger hjelp, Jan. Jeg er jo her. Det var vel. Ah, fucking hell. Det, jeg hørte en smoker, Blas. Stemmer det, eller? Mhm. Er det noen smoker han? Nei. Nå tok Timo. Long range. With my great sniper skill. Get the fuck out of here, zombie. Get the fuck out of Dodge. Faen, jeg har en item. Har du den neste jævlig street? Skal vi kjøre. Forbannet. Look in your house. Maybe I can find some help. Faen, han går sent der. Stupid woman. Det er jo en sånn der... Nei, det er alltid... Det er inne, da. Nigger water. Nei, faen, en sånn der first aid. Det kan jeg bruke på noen. Når jeg får litt mindre hoppe ved meg. Kan du bruke det på meg? Du har nok. Tim, bruk det på meg! You have enough, woman! Åh! Nei! Jeg kan tjekke to pistoler, da. Slå meg, for faen. Bryt dem på meg, da! Nå venter til du er skadet nok, sånn at det gjelder ekstra. Skjønner du hva? Vi er leite. Spar ammo. Spar ammo, jeg vil ikke bruke på hvis ikke vi skal skjøtte zombies, da. Ja, der dør uansett i denne jævla sourcen. Hva så sent jeg går, da? Er du skadet, så er det jo vatten. Nei, vatten. Nå kan vi til vatten først. Jeg har nå gått til huset, jeg. Jeg har ikke tenkt å regne vekk. Nei. Vi skal være så redd for håret. Det er flett jeg skal ha den medisinen. Jeg er ikke sikker det er noe det, men vi tar det bare. Keep it tight. Standing all alone. Ja, da kommer smoke igjen oppe. I'm right here. Hvem trenger healing? Endre står opp. Jeg tar 7 HP. Ja, jeg tar det nå. Bare rubbing the air. Klarer dere å holde dere livet litt til, eller? Åh, hør på check-in. Ah, fucking ass, fucking ass. Nå da? Jeg gjelder spitter. Spitter litt spits på meg. Den der pappkassa har holdt jævlig mye. Jumper, motherfucker. Where my fuck at? Skal vi bli her i huset, eller skal vi get on with shit? Hoppe først. Å, der er det. Push beer. Go beer. Ja, når jeg ser på full auto, så går du foran meg, Ari. Veldig. Good job. Åh, pass deg for den, bitch. Se for litt Ari, hun vet hva som skjer. Åh, fuck. Yeah, human shield. Skal vi se. Skulle gjerne hatt med litt sånn helse. Nei, hun er rett utenfor her. Da går vi inne da, vet du. Å, en dass. Det er våpen her inne. Å, der er jeg. Skal vi se der, I can use them. Got them porch monkeys. Skal vi se. Da er det bort her da.
Kjører du ikke i henne? Nei, nei. Man fucker kjær. Hva er vi kommet fra? Ah, ambulance. Det var ingenting. Ja, det var det. Vent til den regnskylda går over. Ja, det kommer. Det kommer. No speaking, it can't be me. Kom med du, Ari. Vi venter i bilen. Skyt på deg så bak Ari, folkens. Vet dere, ja. Garasjesalget her borte, gutta, så nå er vi snart tilbake. Rare guard. The honorable rare guard. Defib unit here. Defib unit? Defib. Er det noen som gidder å skyte meg, eller? Og lime meg opp igjen. Hva? Skal være real shit. Ok, nå gikk jeg feil vei. I'm sure of it. Faen, kom vi bra. Det er jo faen. Er ikke bort her vi skal da? Nei, det er dine veien. Endre hin veien. Nå går dere tilbake til... Vi skal tilbake til starten. Ja, men vi... Nei, dette her er rett. Ikke her vi var i sted. Vi skal, jo, vi gikk jo tilbake. Ja, vi skal tilbake inn til båten med bensin, vet du, så vi kan bytte. Hopp. Så. Damn water. Ja, kjør i tre hytte. Her er sikkert masse stash. Det var ingenting inni der. I tre hytta? Mhm. Og du bor her? Han er der oppe, så var det. Økser opp. Ja, så hopper han baklengs, vet du, ute i vattnet. Faen, du skal en du der borte. Ja, han skal visst tilbake enn der vi gikk i stad. Åh, der er jeg, skis. Ja, nei, jeg tror du går den veien vi var i stad, altså. This is wrong. Hvor skal vi da? Din vei. Nei, nå går det ikke feil, altså. Nå går du tilbake. Vi skal tilbake til begynnelsen, Ari. Ja, men det var pil der inne. Nei, det var garasjesalget som vi gikk gjennom på starten. Dette er begynnelsen der vi kom ifra. I trust in someone. Oh my god. Door coming. Vi var jo her i stad, pick-up og greier. Han klarer ikke å gå på en trapp en gang. Hvis jeg går ut her, så går jeg opp... Ja da, vi gikk jo på disse takene her i sted. Mhm. Jesus Christ, Jan og Ari. Fucking map readers. Faktisk, nå tar jeg og bare går bort denne her, så folk følger litt. Enough of this bullshit. Hvor er du skadet? Leave no man alone, så jeg må følge etter. M-I-C-K-E-Y-M-O-U-S-E Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Faen, du er jo full helst. Det er borte. Jep, for at jeg dodger bullets! Nå må vi bare klatre her på jordhaugene og springe. Kom igjen nå! En... Ariane er jo drit langt bak. Ariane, du har gått feil vei, og vi gir ikke vent på deg. Kom igjen, gutta! Ari, er du helt sikker på at du skal gå hele den veien nå, Ari? Jeg er på vei, men jeg har nesten ikke liv, så det tar litt lang tid, så hvis du har litt kjeft, så går det enda bedre. Tøft talk! Tøft talk? Her er det garasjesalget, her er det. Vi skal gjennom det, og så skal vi fort til båten. Det er en sånn der... sånn... tungere enn det. Det er helt sikkert noe. Jeg ser døra vi kom ut av. Men shit. Kan dere vente litt? Mhm. Kanskje. If you ask nicely. Nei, det er heks. Ja, det er heks, ja. Eller bare kommer du tak? Nei, men det er så jævlig ubrukelig. Oi, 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 hør på seg langt tilbake, ass. Hvis andre dauer, eller ligger på dødens klikker, for at vi ikke hjelper ham, men... Når han nå er på den veien, så skal liksom alle være på G. Ah, snakker du. Men... Kom nå, Ari. Ja, det hjelper ikke opp på kolden. Wait for Whitey. Ah, nå er det røst heksa seg, tror jeg. Ah. Det er ikke du driver med, egentlig.
It's a team game. Det var det jeg trodde. Jeg venter, gjør ikke jeg. Nå skal vi di, vi skal ut. Ja, bra, Janus. Bra. Bra. Greatest guy ever. Ja, fuck det. Jeg har ett EMP igjen. Er det nok til dip å gi meg et eller annet? Da har vi defib. Jeg har defib. Jeg har gammel en defib. Der ligger jeg. Bare la meg der ut. Jeg ser om... Ikke bruk main gun, bruk pistoler. Kom og der uendelig. Nei, men... Åh, jævlig da. Ja, du er klar du, men jeg er ikke død enda. Jeg tenker på precautions. Hvis dere treffer meg, så tror jeg det er veldig tålet her. Åh, du er funny. Åh, nei! Kjempe så fuck! Uh-oh, hva ligger du? Åh, shit. Seriøst? Jeg var på vei inn, og så snudde jeg. Nå må du stå her i bottlenecken. Jeg skulle jo bare gått inn og latt deg et på Ariane. Pass igjen! Oh, hell no, boy! Don't you just shoot me! Reload! Anybody wanna lend me a hand here? Nope. Hva skal du gjøre snart? Need no white man. Ja, jeg tror det. Ja, nei, vi vil ikke slå bare. You are shooting me! Er du død nå? Hey, Jan, prep it! Clear. There. Thank you. Åh, gud, Malla. Det var til plutselig noe annet her. Kan du ta opp et skikkelig våpen? Ariane, lukk opp våpna. Mm. Åja, jeg glemte det. Jeg ligger i nøyd. Nei, nå. Jan! Nøyd her, gutta. Nøyd. Det er en molotov. For deg som ikke snakker street. Jeg har bare en hens igjen. Ja, kom her nå. Skal vi se. M-I-C-K-U-I-M-O-U-S-C. I'm walking away. Jeg er all out of ammo snart. En major pack and I'm dead. Safe house down the street. Safe house down the street. Vi snakker kastet Molotov nå. Hunter. Jeg hunter henne. And I got you. Chill. Pass deg, vi springer i flammene. Or just spring i flammene. Jeg gjorde jo ikke det. Sprøk forbi deg. Jeg er bare tull. Kjør da, legger deg spolflate i vattnet. Ja, vi skal jo fylle bensin på båten da, Jan. Get adrenalin.